UFO, UFO! Folk på Myre i Vesterålen trodde ikke sine egne øyne da de så denne uidentifiserte ildkula på himmelen rett før klokka 8 i morgen. Fy faen! Samtidig ble lysfenomenet fanget opp med mobilkamera på Skjervøy i Nord-Troms. I hele Nord-Norge var folk vitne til den brennende lyskula på himmelen. Men det er lite som tyder på at dette var et mystisk himmelfenomen. Ifølge eksperter er det mest sannsynlig en russisk rakett som har kommet ut av kontroll og eksplodert. Uansett ga dette en spektakulær start på dagen for folk i Nord-Norge. Ja, det er snart borte. Ja, jeg har det på film. Filmer ifra Steira på Sortland. Yes.